Hei hei folkens, i dag så skal vi jo saga ned tre. Det må noe gjøres det av og til, det er noe ikke akkurat noe sånn stor drift, men tre må noe ned likevel, og det er noe litt grann størrelse på det også. Så det er noe trivelig å ta deg ned da, men det er litt jobb, og jeg blir svett som noe. Ja, der fikk vi ned den der også. Da er det bare å kviste igjen. Typisk midt i grein da, så blir det jo tomt for. Midt i kvistingen så blir det tomt for bensin, så da man fyller på bensin. Det er jo så litt greit. Som regel så, så bruker jeg å føle sånn at når tanken er tom på saga, så er manen utslitt også. Vi er jo egentlig meget godt matcha. For selv om jeg bruker å jogge og forskjellig, så er det utrolig hvor tungt arbeidet her er. Mye tyngre enn jeg har forventet. Men, eller jeg vet jo hvor tungt det er, for jeg har gjort det mange ganger. Oi, sånn.